alle sammen, velkommen tilbake til endelig en ny vlogg på min kanal. Det er beste intro det jeg har vært med. Nå er det påske. Fyre minutter ut av igjen nå. Det er påske, jeg er ferdig. Og jeg skal på hyttetur og sånt. Men først så skal jeg vise klipp av isbaden. Så kutsjik. Sånn, 1, 2, 3. Det er tid for å hoppe oppi der. Å, fy du. Dette er helt jævlig. Nei da. Dette er dritlett. Jeg tenker, jeg skal begynne å gjøre det her hver eneste dag. Oi. Det er litt grunt. Let's go. Jeg tenker vi får det. Jenny lo mye av meg, så nå skal vi få se hvordan hun gjorde det, før vi går over på en montage. Skriv ikke på video, du vet det. Jenny, bare gjør det. Bøy deg ned. Det er det. Hvis det kommer, vi skal vinne. 1, 2, 3, og fulle. Jenny, gå ned i valget. Ja, jeg satt på knærne. Nei! Jenny, kom igjen! Jenny, kom igjen! Resten av påsken gikk litt sånn her. I thought I had it all together, but I was led astray. The day you walked away, you were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind, when love's so hard to find. Your feelings changed like the weather, went from clear to gray. All that I became, how can I go on with a cup falling apart? Love's so hard to find, when someone's on your mind. Listen, baby. Hvis jeg skal si det da. Okay. Right now we are on... No. Okay, so right now we're on this hill and we are aching. Is it on? Could have made my baby understand. Something tells me that I'm dreaming. I can see it there, waving on where. A problem that have a tendency to keep. Keep the truth in mind, far from our minds. You need someone you can believe in. Bye.